du hore. Au! Faen! Dere kan da vinne denne selvtegnen, selv om den utsolgt. Hei, hei! Hei! Hei, kom inn her. Tror du bare dette var en foreldresamtale? Det blir bra. Ta deg sammen. Altså, hun har tatt frem alt. Hun har tatt frem mannen min, huset mitt. Nå tar hun ungen min også. Er det noe mer hun kan ta frem med? Hei, du. Bli med inn da. Hun er ikke så ille, skjønner du. Hei, Lilla. Hei. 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 Se, ja. Jeg skal på seminar til helgen. Kommer til å savne deg. Min kollega Peter? What? Altså, jeg elsker jo Anders selvfølgelig alt det der, men jeg... Man knuller det vekk. Knuller det vekk? Knuller det vekk. Ok. Han skriver at han skal på et seminar. Vi drar dit. Nei! Eller jo, jeg blir jo med, ikke sant? Fordi at jeg er jo bindeleddet i og med at Peter er min kollega. Altså, blir ikke det litt rart da? Nei. Da blir det jentetur da. Og jeg er her for deg. Ja. Ja. Og det er jo hele veien. Knulletur! Skal vi vokses? Du kan ikke møte Peter med en sånn pelstruse. Han har kanskje gått feil, eller? Nei, det er sønnen min. Han følte seg ikke helt bra i dag, så han bare er mamma på jobb. Oh my! Den er vax virgin, skjønner du. Se jo det. Har du noen gang sett deg i rumpa, Gilde? Altså, det blir mørkere og mørkere for hvert år som går, det. Wow. Fuck! Faen! Det blir ikke noen knulling hvis dere sitter her og koper, for faen! Kom igjen! Så kommer du inn her, når jeg har varmet meg opp til å suge tissen til han her! Fy faen! Oh my god! Hva har jeg gjort for noe? Vet du hva, jeg? Går det bra? Jeg har aldri følt meg med det.